Hei, jeg heter Henrik Bakken Flagestad, og i dag skal jeg lese for dere om profeten Samuels fødsel, og Gud kaller på Samuel. I Ramatajim Sufim, i Efraimfjellene, bodde en mann som het Elkana. Han hadde to koner, den ene het Hanna, og den andre Peninna. Peninna hadde barn, men Hanna var barnløs. År etter år dro denne mannen opp fra hjembyen sin, til Shilo for å tilbe og offre til Herren. Når Elkana holdt offermåltid, ga han sin kone Peninna og alle sønnene og alle døtrene hennes hvert sitt stykke av offerkjøttet. Men Hanna ga han dobbelt så mye, for det var Hanna han elsket, enda Herren hadde lukket hennes mors liv. Men medhustruen, som var imot henne, terget henne stadig og ville gjøre henne motløs, fordi Herren hadde lukket hennes mors liv. Slik gikk det år etter år. Hver gang Hanna dro opp til Herrens hus, terget Peninna henne. Da gråt hun og ville ikke spise. Men Elkana, mannen hennes, sa til henne, «Hvorfor gråter du, Hanna? Og hvorfor spiser du ikke? Hvorfor er ditt hjerte så fullt av sorg? Er jeg ikke mer for deg enn 10 sønner?» En gang de hadde spist og drukket i Shilo, reiste Hanna seg og trådte fram for Herrens ansikt. Ved dørstolpen til Herrens tempel satt presten Eli på stolen sin. I sin hjertesorg ba hun til Herren og gråt sårt. Hun ga et løfte og sa, «Herre, se til meg i min nød. Husk på meg, glem meg ikke, men la meg få en sønn. Så vil jeg gi ham til Herren for hele hans levetid, og det skal aldri komme rakekniv på hans hode.» Slik ba Hanna lenge for Herrens ansikt, og Eli fulgte munnen hennes med øynene. For Hanna ba stille i sitt hjerte. Bare leppene hennes rørte seg, men stemmen hørtes ikke. Derfor trodde Eli at hun var full, og han sa til henne, «Hvor lenge skal du vise deg full? Se til å få rusen av deg.» «Nei, Herre», svarte Hanna, «jeg er en kvinne som bærer på en tung sorg. Vin eller annen sterk drikk, det har jeg ikke drukket. Men jeg har tømt mitt hjerte for Herrens ansikt. Hold meg ikke for en dårlig kvinne, for hele tiden talte jeg ut av min store sorg og smerte.» Da sa Eli, «Gå i fred. Israels Gud skal gi deg det du har bedt ham om.» Hanna svarte, «Måtte du se med velvilje på meg?» Så gikk hun sin vei, spiste og var ikke lenger så sorgfull. Neste morgen sto de tidlig opp og tilba Herren, og så ga de seg på hjemvei. Herren husket på Hanna, og før året var omme, ble hun med barn og fødte en sønn. Hun kalte han Samuel, som betyr «Gud har hørt». «For jeg har bedt Herren om ham», sa hun. Da Hanna hadde avvent Samuel, tok hun og faren ham med opp til Herrens hus i Shilo. Gutten var med dem, og de brakte ham fram for Herren. Faren hadde med seg gutten, og Hanna, hans mor, førte ham fram for Eli. «Tro meg, Herre, så sant du lever, Herre, jeg er den kvinnen som sto her hos deg og ba til Herren. Denne gutten var det jeg ba om, og Herren har gitt meg det jeg ba om. Nå gir jeg ham tilbake til Herren for hele hans levetid. Han skal tilhøre Herren.» Så bøyde de seg og tilba Herren der. Gutten Samuel gjorde nå tjeneste for Herren under Elis tilsyn. I de dager kom det sjelden ord fra Herren, og av syner var det få. Så var det en gang Eli lå og sov på den faste plassen sin. Øynene hans var så svake at han ikke kunne se. Guds lampe var ennå ikke sluknet, og Samuel lå i Herrens tempel, der Guds paktkiste sto. Da ropte Herren på Samuel. Han svarte, «Her er jeg!» og løp inn til Eli og sa, «Her er jeg! Du ropte på meg!» Men Eli sa, «Nei, jeg ropte ikke på deg. Gå og legg deg inn.» Så gikk han og la seg. Da ropte Herren en gang til, «Samuel!» Og Samuel sto opp og gikk inn til Eli.
«Her er jeg», sa han. «Du ropte på meg.» Men Eli svarte, «Nei, jeg ropte ikke, min sønn. Gå tilbake og legg deg.» Samuel kjente ennå ikke Herren, for Herrens ord var ennå ikke blitt åpenbart for ham. Så ropte Herren en tredje gang på Samuel. Han sto opp og gikk inn til Eli. «Her er jeg», sa han. «Du ropte på meg.» Da forsto Eli at det var Herren som ropte på gutten, og han sa til Samuel, «Gå og legg deg, og roper han på deg igjen, skal du svare, «Tal, Herre, din tjener hører!» Så gikk Samuel og la seg på plassen sin. Da kom Herren, stilte seg foran ham og ropte som før, «Samuel! Samuel!» Og Samuel svarte, «Tal, din tjener hører!»